Påskens lammestek god med potetbotter, aspargesbønner og fetaostkrem. Kjøttet stekes i ovnen på 125 grader etter at det brunnet godt i pannen. Gni inn med salt, pepper og rosmarin. Se etter de mest kjøttfylte stykkene, spe på med gress, lyng og urter i cirka 3 måneder. Finn et egnet fjell og send dyra på beite. Gilde fra den norske bonden.